Sponsorene mine må fikse datene for meg. Det derfor jeg har Hidden Shoulder som sponsor, egentlig, for å skaffe meg datene. Emil Hegle Svensen sjokkerte TV-seere og skiløpere denne uken da han blottet seg for Tora Berger. Nei, altså jeg har jo fått all passen, men de andre guttene var med på dem, altså det er bra at det ikke var over meg. Og så lærte jeg at du skulle ta noe som et helikopter, hva er det for noe? Nei, det tror jeg jo egentlig at du vet, men at du står og vifter litt. Da. Gikk det bra med helikopteret? Nei, det, vi ble så gira hele gjengen at det ble mer sånn, bare sånn, ja, en gjeng gutter som stod og hoppet opp og ned, egentlig. Men Emil har ikke blitt skremt av bråket nakenstøntet skapte, og kledde med glede av seg igjen. Denne gangen i håp om å få en date. Ja, må ta meg en dusj hvis jeg skal på date, da. For Emil er for tiden aktuell som frontfigur for Head & Shoulders. Og har lagt ut en kampanje der man kan sende inn bilder av seg selv i dusjen, og bildet han liker best for en date med gullvinneren. Var det noe som falt i smak? Ja, altså, uten at jeg skal legge så mye, så er det noen bra kandidater. Hva slags type jenter er det du liker? Jeg liker det beste, egentlig. En person som ser det fine i alle navnene. Er alt dette den eneste stor kontaktannonse for Emil Hegle Svensen? Nei, det er det ikke. Jeg er egentlig ikke på utkikk etter noe kjæreste. Som sagt, så har jeg nettopp blitt singel og har lyst til å være det i stund. Så. Men det er ingen tvil om at Emil er populær hos damene. Skiskytteren får til og med nakenbilder av ivrige beilere. Du blir interessert? Man blir interessert? Av nakenbildene. Ja, kan bli det. En naken dame. Bra det. Men tror du de damene kunne vært noe for deg? Nei, ikke som kjæreste, tror jeg. Det blir litt fint. Jeg er sjef. Hva med hun der? Ja. Hun er jo single nå. Kunne det vært noe? Ja, jeg tror jo kanskje hun er litt out of my league, men... Ja. Hvis Tone sender inn et bilde, av seg selv i dusjen. Ja, det må jeg jo bare gjøre. Ville du vurdert det? Jeg ville jo sett på bildet, men jeg vet ikke om jeg ville vært bak det.